Jeg et helt vanlig menneske. Jeg ikke her for å true noen eller for å ta fra deg din måte å leve på. On the 4th of November, the Student Society arranged a debate regarding the treatment of trans people in Norway. We talked to Maria Kvåle, the leader of the debate committee, about the importance of such a debate. This is a debate which we in the debate committee of the Student Society are arranging, and it concerns the treatment and the situation of trans people in Norway. Ja, altså det ikke bare en svikt I forskningskunnskap dette her, det jo en autorisert trakassering. Så jeg mener at Rikshospitalets behandling av transpersoner moden for en havarikommisjon. Oslo University Hospital has no further comment, but refers to the information compendium available on their website. Well, I think it's so important because it's a matter of human rights. Transpersoner, vi ikke så mange egentlig. Og det jo litt sånn, ikke sant, at man, altså, man seg selv nærmest. Så det store massen av folk bryr seg kanskje helt enkelt ikke så mye om det. Så derfor det jo så viktig at vi står frem og forteller våre historier. Sånn at folk faktisk skjønner. For jeg tror at det veldig mange som... This is something that we feel is just very, very important, and it needs to be put into the public eye, and it needs to be discussed. Also, det var først I 2016 de fjernet det at man måtte sterilisere seg eller tvangskastrere seg for å få juridisk kjønn I passet sitt. Selv om antidiskrimineringsloven klar, så den likevel ikke operativ eller effektiv, fordi at det noen strengende lover som også gjelder, og som sagt, det litt veldig tungt utredet de konfliktene. Unfortunately, it is only here live that you get to experience it at this time, yeah. We've had several debates already this semester, and we have actually only two more, so everyone should go and watch. Vi må se individet.